Det er nok dessverre ikke noe tvil om at Kina har gått i en mer autoritær retning. En del av den teknologiske utviklingen har gitt økte muligheter for å holde kontroll på folk. Men det som er litt paradoksalt, som jeg ofte ikke kommer frem, synes jeg, vestlig, om du vil, debatt om dette, er at dette poengsystemet, sosiale kredittsystemet, som man har utviklet og er i ferd med å utvikle videre, det er, blant mange i hvert fall, i Kina, ikke like kontroversielt. Å kalle det populært er kanskje å ta det litt langt, men altså, det er mange som mener at dette har på en måte skapt et mer ordnet samfunn, og ikke er like skeptiske til den massive overvåkningen det innebærer. Så kritikken av dette systemet, nå er det klart det er vanskelig å fremme kritikk i Kina, men inntrykk også fra kinesere jeg snakket med, at dette er ikke noe de er like opptatt av som det vi er. Kanskje litt paradoksalt. Det er gjerne sånn at det kan være vanskelig for folk å nettopp se rekkevidden av det, men jeg tror det er helt rett at det har bidratt til et ryddigere samfunn, altså sånn, det som vi opplevde som kaotisk, liksom, det er mer ordnet og sånn, men jeg hadde bare lyst til å si noe om dette med hvordan de har utnyttet teknologien, for det var jo, hva skal jeg si, liksom, hvis vi omtaler Vesten som en sånn enhet da, forventningen om at med internett og med reising og tettere økonomisk samarbeid, så kunne jo Kina simpelthen ikke motstå våre verdier og våre styresett. Og så er det jo det motsatte som har skjedd.